President, på vei opp til talerstolen så fikk jeg en sms fra noe som utgir seg for å være min bank, og som ber meg gå inn og bekrefte med ID-nummer. Det kan godt være at det er helt riktig, jeg skal ikke nevne navnet på banken, men det sier også noe om at når man ikke lenger kan stole på at de henvendelser man får er rettmessige, så skaper det også trøbbel for vanlig kommunikasjon og senker også anvendeligheten av det fantastiske verktøyet som det å kunne benytte digitale løsninger jo også er. Jeg takker særlig interpellanten for å reise et viktig spørsmål, og jeg forstår ved finlesning av interpellasjonsteksten at han selv også da har anmeldt. Nå var han så tilbakeholdende at han ikke delte med Stortinget alle sine erfaringer i den forbindelse, men generelt må jeg også si at man må være ganske bekymret over at vanlige mennesker i deres hverdag erfarer at de anmelder et svindelnummer eller forsøk på svindel, og så får de ikke den oppfølgingen som man kan forvente. Vi har jo en rekke straffebud. Noen er jo undergitt ubetinget offentlig påtale, det er jo også fordi samfunnet sier at dette er så sterkt at man ikke skal kunne overlate det til fornærmede selv og eventuelt ikke følge opp. Men her virker det som om man er i den andre enden av skalaen, president, ved at man nærmest her skal anmelde, ikke fordi det skal skje noe spesielt i saken, men fordi man er interessert i å få en bedre statistikk. Og det bekymrer meg dypt, at så mange mennesker opplever at myndighetene stiller seg avventende, ja, til dels passive overfor noe som er brudd på straffeloven. Så jeg vil også spørre statsråden mer konkret, hvor mange saker er iretteført i Norge, hvor mange sitter inne med dommer for dette, skal man si, det er internasjonalt samarbeid. Jeg har merket meg også statsrådens svar, som jo også må fortolkes dit igjen, at det er særlig ved angrep på institusjonelle, altså institusjonelle brukere, samfunnskritisk infrastruktur, og det, man kan jo forstå det, og finansnæringen selvfølgelig. Men da må man ikke glemme at man også har en jobb å gjøre overfor de enkeltborgere som blir utsatt for dem, for dette. Og mange av oss er jo også i den situasjonen at de ikke selv driver med, eller skal vi si, følger så mye med i samfunnet. Jeg tenker på eldre brukere av nettet, for det skal også noe til å gjennomskue disse etter hvert ganske godt utførte svindelforsøkene. Og dermed så gir man fra seg opplysninger i god tro. Så det er også behov, i tillegg til de omorganiseringsforsøkene som gjøres og de reformene som gjøres, så må det også gjøres noe overordnet på dette feltet, der teknologer og politimyndigheter setter seg sammen for å bygge opp det jeg vil si, dette gjelder nemlig det digitale personvern. Det at vi kan ha vår integritet i fred, også når vi er på nettet. Og så må man selvfølgelig også utbre kunnskap om hvordan man ter seg på nettet, og hva man ikke skal lokke seg inn på. Men jeg vil ikke si at dette er så mye forebygging. Altså, akkurat som det ikke er forebygging, synes jeg, i betydning av, i noen verdifull betydning av ordet, å overlate til folk å gå på selvforsvarskurs som et forebyggende tiltak mot å bli overfalt korporlig. Vi skal ha et samfunn hvor man kan bevege seg ute i det fysiske rom uten frykt, og at de som krenker oss fysisk, de må svare for det, og denne logikken må overføres også til det digitale samfunnet. Så jeg vil igjen takke interpellanten for et meget godt initiativ, og jeg håper at interpellasjoner som dette kan være med på å høyne ikke minst justismyndighetenes viktige arbeid med å gjøre hverdagen tryggere for oss alle og bygge sterkere vern om den digitale personlighet.